Hei! Hører du meg? Bra! Kom litt nærmere. Så starter vi! Hei, hopp, alle mine snuter! Dere hører på Snipp, Snapp, Snute, og jeg som snakker heter Sveinung. Nå håper jeg alle dere snutene mine har en helt fantastisk juletid med alle de dere er glad i. Og spiser 1000 kilo med godis, og ser på filmer, og er ute i snøen og koser dere, og bare nyter denne herlige tiden. Og så lurer jeg også på om, er det noen av dere som har fått besøk av nissen, eller? Ja, for dere tror vel på nissen? Jeg fikk faktisk akkurat det jeg ønsket meg av nissen, jeg. Vet dere hva det var? Jeg ønsket meg en spennende slutt på episode 4 av eventyret om snødronningen. Og det fikk jeg, jammen, jeg. Så nå klarer jeg faktisk ikke å vente lenger. Vi må rett og slett bare sette i gang med eventyret sporenstreks. Men da må jo dere hjelpe meg å si de magiske eventyrordene. Er dere klare? Ok, bra. Da teller jeg til 3, og så gjør vi det sammen. 1, 2, 3! Det var en gang! Gerda klamret seg fast på ryggen til Reinert, mens han suste av sted mellom busker og under greiner, tvers igjennom den store skogen. I det de kom ut av skogen ble de omsluttet av et vakkert lys i alle regnbuens farger. Oi, så vakkert! Ja, det er min gamle venn Nordlyse, sa Reinert og smilte. Nå er vi i Lappland. Men det er fortsatt et stykke igjen. Det første vi må gjøre er å finne huset til finnekonen. Hun kan hjelpe oss det siste av veien til snedronningens slott. Hele natten brant det blå nordlyset på himmelen over dem. Det ble sterkere og sterkere, og de visste at de måtte være nære. Plutselig stoppet Reinert foran noe rart som stakk opp av snøen. Her er det. Finnekonas hus. Finnekonas hus var så dypt begravet i snø at man måtte bruke pipa for å komme inn til henne. Gerda banket forsiktig på og ropte ned gjennom pipa. Hallo? Er det noen hjemme? Ja, kom inn, kom inn! Hørte de fra bunnen av pipa. Og etter tur klatret Gerda og Reinert ned igjennom den. Inne i huset til finnekonen var det så varmt at finnekonen selv gikk rundt nesten naken. Å nei, lille barn. Sånn der kan du ikke gå kledd her inne. Da koker du ihjel, sa finnekona og begynte straks å løsne på de stramme og varme klærne til Gerda. Polvanten og støvlene satt hun på bordet til tining, og reinsdyret fikk et stykke is på pannen, så han kunne kjøle seg ned. Nå fortalte Gerda historien sin, og finnekonen blunket med de kloke øynene sine. Ja, det var litt av et eventyr dere har begitt dere ut på. Ja, hun er ikke mild, den der snødronninga. Den som hamler opp med henne. Ja, den har en sterk kraft. Ja, men du er jo kjempeklok, sa Reinert. Jeg vet at du kan binde all verdens vinder i en sytråd. Når skipperen løsner den ene knuten, får han god vind. Løsner han den andre, da blåser det skarpt, og løsner han den tredje og fjerde, da stormer det så skogene faller om. Klarer du å binde noe så sterkt som vinden,
I noe så lite og skjørt som en sytråd, så klarer du vel å hjelpe oss? Jeg mener Gerda, med å finne Kai og redde ham fra snødronningen. Kan du ikke gi henne noe? Jo, men jeg er rett. Det ikke er så enkelt, sa Finnekon. Men la meg nå se hva som står i de gamle skriftene. Så gikk hun bort til en hylle og løftet ned et sammenrullet skinn. Det var stort og tungt, og da den deiset ned på gulvet sto støvskyen, mens Gerdas støvler og polvotter ramlet ned på gulvet. Ja, det må stå her et sted, mumlet Finnekon. Hvis jeg nå bare kunne finne, skal vi se her noe nordlyse kraft da. Skal vi se her. Gerda kastet et blikk over skulderen på Finnekon. Men skriften i skinnet var skrevet med bokstaver som hun aldri hadde sett før. Finnekonen leste og leste mens svetten piplet fra pannen hennes. Tror du at du kan hjelpe meg? Jeg vil bli deg evig takknemlig, kjære Finnekone, sa Gerda. Reinert var urolig og travet frem og tilbake i det lille rommet. Kan du ikke hjelpe Gerda og gi henne en spesiell kraft eller noe? Ja, du som har så mange formler. Det må da være noe du kan gjøre for å hjelpe henne. En eller annen magi. Noe. Reinert så bedende på Finnekonen. Men Finnekonen trakk Reinert til side i en krok og hvisket til ham. Lille Kai er riktig nok hos snødronninga. Men han vil bli veldig vanskelig å redde. Han har nemlig fått en glassplint i hjertet. Og glasskorn i øynene, som gjør at han synes snødronninga sitt slott er det beste stedet på jord. Han vil aldri reise derfra. Glassbitene må bli fjernet, for da vil snødronninga miste makta si over han Kai. Ja, men du, da kan vel du gi lille Gerda en drikk som gir henne makten til å fjerne glassbitene, sa reinsdyret. Jeg kan ikke gi hun noe større makt enn hun allerede har, svarte Finnekona. Ser du ikke hvor sterk hun er? Ser du ikke hvordan både menneske og dyr tjener hun? Og hvordan hun helt alene har kommet seg hele veien hit til Finnmarken? Men hysj! Finnekonen kastet et blikk bort på Gerda for å forsikre seg om at hun ikke hørte det de hvisket om, og så fortsatte hun lavere. Hun må ikke under noen omstendigheter få vite om sin egen kraft. Den ligger nemlig i hjertet hennes, fordi hun er et uskyldig barn. Men er hun sterk nok til å møte snedronningen helt alene? Spurte reinstyret bekymret. Hvis ikke Gerda får glassbitene ut av Kai og overvinner snødronninga, ja, da er det ingen som kan det. Gerda, kom hit litt. Finnekonen strakte seg så lang hun var og hentet et gammelt sammenrullet brunt papir. Det her, det er et kart over Finnmarken, sa hun og pekte slik at Gerda og Reinert fikk se. Her er huset mitt. Og 2 mil herfra ligger inngangen til snødronningens hage. Hit skal du bære lille Gerda, sa hun til Reinert, og Reinert nikket alvorlig. Men du må være rask. Sett hun av ved den store busken som står med røde bær i snøen. Og så er det opp til deg, Gerda. Resten av veien må du gå alene. Det er ikke før du har fått speilbitene ut av Kais hjerte og øya at du kan rope på han Reinert. Og da, Reinert, da må du løpe det remma og tøy kan holde. Plutselig begynte Finnekonen å bevege seg veldig fort. Hun løftet Gerda opp på Reinert og ga henne repet å holde seg fast i. Vi har ingen tid å miste. Skynd dere av sted! Sjo! Og Reinert løp så fort han bare kunne. Vent!
Jeg fikk ikke støvlene mine med meg, eller polvantene! Ropte lille Gerda da hun kjente den sviende kulden mot ansiktet. Vi kan ikke stoppe nå, Gerda. Det er for farlig. Vi er kommet for langt inn i snødronningens rike allerede. De galopperte gjennom snølandskapet, og Gerda kroket seg sammen og flettet fingrene inn i reinsdyrpelsen for å prøve å holde varmen. Etter noe som virket som en evighet, kom de frem til den store busken med de røde bærene som finnekonen hadde snakket om. Reinert satte Gerda ned på bakken. Som finnekonen sa, Gerda, herfra må du nok klare deg alene. Kan ikke du være med allikevel? Nei. Denne siste delen av reisen må nok du gjøre alene. Snødronningens magi er alt for sterk for meg. Men alene har faktisk du en sjanse til å klare det. Du må stole på meg, og på finnekonen. Reinert bøyde hodet ned og ga henne en varm klem. Gerda så det rant blanke tårer nedover kinnet hans. Ikke vær lei deg, Reinert. Jeg forstår. Takk for hjelpen. Uten deg ville jeg aldri ha kommet meg hit. Lykke til, Gerda. Jeg håper du finner din kjære Kai. Når du har reddet ham, må du bare rope, så kommer jeg så fort jeg kan og henter dere. Det er det beste jeg kan gjøre. Beklager. Og så snudde han seg og løp av gårde tilbake veien der de kom fra. Der sto lille Gerda nå. Alene. I den iskalde Finnmarken. Hun var så kald. Hun var så kald at det kjentes som om det var nåler som stakk henne i føttene, og derfor begynte hun å løpe det forteste hun kunne. Hun ante ikke hvor hun skulle, men hun løp bare rett frem. Da fikk hun plutselig øye på en hel hær. En hær med snøfnugg kom mot henne. De falt ikke ned fra himmelen. Den var klar og skinnende av nordlys, snefnuggene. Kom løpende langs bakken og stormet mot Gerda. Jo lenger hun løp, desto større ble de, og til slutt var de så store at det dyttet henne over ende i snø. Gerda rullet fortumlet rundt og landet med ansiktet rett ned i den kalde snøen. Hun kavet seg rundt og kjente at den iskalde snøen trengte seg ned i kragen, nedover ryggen hennes. Hun fikk nesten ikke puste, så kaldt var det. Hun skulle akkurat til å begynne å gråte, da hun fikk en annen følelse inni seg. Hun kjente på et enormt sinne. Det begynte å koke i brystet, og med ett ble hun fylt av en ny kraft. Hun reiste seg opp på beina, sto mot vinden og brølte av sine lungers fulle kraft. Stans! Jeg har ikke reist over hele verden for å bli slått ned på målstreken! Legg dere ned, snøfnugg, og la meg passere. Jeg er Gerda. Og som ved en magi stilnet snøstormen. Vinden roet seg, og de gigantiske snøfnuggene som før hadde jaktet henne, la seg på bakken. Og Gerda kunne endelig se snødronningens slott åpenbare seg. Der sto det. Innhyllet i nordlys, og fra alle krystallene i det glittret nordlyset i alle verdens farger. Det var over 100 saler i slottet, og alle var bygget av millioner på millioner av iskrystaller. Alle var det belyst av sterkt nordlys, og salene var så store og tomme og isende kalde. Aldri kom det varme hit. Og aldri kom det glede. Gerda, som fremdeles sto på utsiden, visste ikke dette. Men i den største salen, som var lenger enn øyet kunne se, var det en frossen sjø. Den var revnet i 1000 stykker, men hvert isflak var så likt de andre at det var rene kunststykket. Midt på sjøen, alene på et isflak, satt lille Kai. Han var helt blå av kulde, men forhekselsen fra snødronningen gjorde at han ikke merket det. Alt han var opptatt av, var å lage pene mønstre med isflakene.
I det siste hadde snødronningen holdt mindre og mindre øye med Kai. Hjertet hans var så nært ved å bli en hel isklump at det var bare noen få dager unna. Og når det skjedde, ville han være i hennes makt for alltid. Snødronningen var så sikker på at det ikke fantes noen vei tilbake for lille Kai, at hun hadde reist sørover til varmere land for å mane frem kraftige snøstormer og legge landet under et lag av is og snø. Så, Gerda vandret nå gjennom de store salene, og da hun plutselig fikk øye på Kai, styrtet hun mot ham og kastet seg rundt halsen på ham og ropte, «Kai! Kjære gode Kai! Endelig har jeg funnet deg!» Kai satt stille. Stiv og kald. «Æsj, hvem er du? Jeg har kuttet med det der koseklisset ditt!» Han var så frossen i hjertet at han ikke forsto at det var lille Gerda som endelig hadde kommet for å redde ham. «Kom igjen, Kai! Du kjenner vel meg? Det er Gerda!» Gerda ble så fortvilet at hun tok til å gråte. Hun lente seg over Kai og holdt rundt ham, tvang ham til å bli holdt. Og med det samme en av tårene hennes traff Kai, trengte Gerdas varme og kjærlighet seg inn i det iskalde hjertet hans. Og sakte men sikkert tinte isklumpen og tvang glassbiten ut av kroppen hans. Gerda? Det kan ikke være... Jeg kjente en jente som het Gerda en gang, sa Kai. Ja, det er meg, Kai. Jeg har reist over hele verden for å finne deg, og nå skal jeg ta deg med hjem. Hjem til byen vår, til Besta, til Blomsterhagen, til alle de som savner deg og elsker deg, og til meg, som kanskje elsker deg høyest av alle, sa Gerda. Da brast lille Kai i gråt. Han gråt så mye at glasskornene trillet ut av øynene hans. Gerda! Søte lille Gerda! Har du virkelig gjort alt dette for meg? Sa han og ga henne en stor klem. Hvis du ikke hadde kommet til meg, tror jeg at jeg hadde måttet bli her for alltid. For snødronningen hadde fått meg til å glemme alt som var der hjemme. Å, så kaldt og tomt det er her, sa han og kikket seg rundt i den store salen for første gang, uten glassplinter i øyet. Ja, la oss komme oss bort herfra så fort vi kan. Jeg vet ikke veien, men jeg har en god venn som vet det, sa Gerda med et smil om munnen. Reinert! «Vi er klare!» ropte hun så det gjallet gjennom salene. Med ett fløy døren til salen opp, og Reinert kom galopperende inn. «Hva er det dere venter på? Hopp opp på ryggen min! Vi har ingen tid å miste!» Gerda og Kai klatret opp på Reinerts rygg, og med det bar det av sted til finnekonens varme stue, hvor de fikk nye varme klær, og videre bar det helt til landets grense, hvor de første grønne bladene tittet frem fra under snøen. Der stoppet Reinert. «Her skilles veiene våre, Kai og Gerda. Vi har kommet til vårskille. Herfra blir det bare varmere og varmere, og jeg hører til oss vinteren. Så dette her er nok farvel.» «Tusen takk, Reinert», sa Kai. «Ja, tusen takk, Reinert», sa Gerda. «Jeg kommer aldri til å glemme det du gjorde for meg, og for oss.» Gerda klemte hardt rundt sin nye venn, men før hun slapp taket, visket hun inn i øret hans. «Og du, hils røverjenta Rikke så mye fra meg da, og takk for hjelpen.» «Det skal jeg gjøre. Ha det bra, Gerda», sa Reinert, og løp tilbake inn i det kalde landskapet. Gerda og Kai fortsatte reisen til fots. De vandret videre hånd i hånd. Rundt dem var det en nydelig vår, med blomster og grønne blader.
så hørte de kirkeklokker. Og de kjente dem igjen. Det var fra de høye tårnene i den store byen de kom fra. Om ikke lenge var de kommet hjem. Endelig var de sammen igjen. Endelig kunne de komme tilbake til de de var glad i. Til besta, til foreldrene sine og til hverandre. Og fortsette å leke i blomsterhagen som hang mellom husene deres, slik de alltid hadde gjort. Og snipp, snapp, snute. Så var eventyret om snedronningen ute. Det var et fint eventyr, det. Det må jo være et, det her må jo være et midt i blinken juleeventyr også. Ja, for det, altså, det handlet jo kanskje litt om de triste ting, da. Men jeg føler allikevel at det mest handlet mest om, det var jo vennskap og kjærlighet og det å hjelpe hverandre til å få andre til å føle seg bra. Og det er jo det jula handler om. Det å være der for hverandre og gi ting til hverandre. Gi klemmer og koser og komplimenter og sånne ting. Det trenger jo ikke være ting. Det kan være ting man gjør som gjør at andre føler seg bra. Nå håper jeg dere får en videre kjempefin juletid sammen. Og når den tid kommer, ønsker dere alle sammen et riktig godt nytt år. Vi høres igjen i 2024 med rykende ferske episoder av Snipp, Snapp, Snute. Så da er det bare én ting som gjenstår. For siste gang i 2023 skal vi si ha det på Snipp, Snapp, Snute-måten. Så teller jeg til tre, og så gjør vi det sammen. En, to, tre! Snipp, snapp, snute, så er denne podcasten ute!